for de som er ute her, så tror jeg det skal være 45 minutter med Felicia Kjellene, så hun vil virkelig se igjen en del av det som er prinsippene. Og så er det Ja, etter det så var det
den der planstrømmen var veldig god på runder. Jeg synes de klarte det disse årene, spesielt i andre omgang. Men så hadde Vålerenga det lille ekstra i Ja, han har også en liten lag, og så skal vi ta.